Vi skal lage speilegg. Det blir jo fort kjedelig med det samme hver dag, så jeg tenkte vi skulle lage det med en vri. Så vi begynner jo selvfølgelig med smør igjen. Hva skal vi kalle det? Vi kan kalle det Diablo-egg da. Diablo-speilegg. Da knekker du egg i panna. Du kan egentlig bruke egentlig det du har i kjøleskapet. Du kan bruke bacon. Her bruker jeg jo chorizo. Så kanskje noe puré. Også gjerne litt ost. Det som er touchen her, bruker vi den chili-shiraka-sausen. Den er sterk. Det som er her, det er kult. Gratinerer vi bare. På toppen. Du kan også bruke grillelementet hjem da. Det går fint. Sånn. Da har vi laget egg med en vri. Er ikke det kult?